Trøndelag fra kvelden sørvest liten kuling på kysten i nordøst. Om morgenen enkelte regn og sluddbyger i ytre strøk av Trøndelag, ellers for det meste pent vær. Helgeland, Saltfjell og Salten på kysten sørvestlig liten kuling fra ettermiddagen stiv kuling på kysten i sør. Regnbyger i fjellet snøbyger, lite nedbør i indre Salten. Ofoten og Vestlandet sørvestlig liten kuling, regn i fjellet snø. Ooh.